Jeg håper den gir meg noe. Men hva tenker jeg da? Det at den kan stenge av så lite. Men i dag tenkte jeg faktisk vise hva jeg fikk vise på. Jeg har fått en ganske rolig grej. Og det bam, skrivebord. Og jeg har fått om lite mitt rom som er så... Så jag ser inte så himla stor nu. Men jag kan få en dator, men det vet jag inte. Synas vi om kommentera, men hejdå.